lærling til fagtrykk, og det jeg liker best med å være lærling her, det er at du får jobb samtidig som du lærer. Du lærer enklere når du får ta det i praksis, og jeg får også møte kunder og få reelle oppdrag. Så det er veldig artig da, å kan faktisk, når du lager noe, at det faktisk blir tatt i bruk og se det vi gjør, og det blir jo sånn at du synes det er artigere å holde på med det. Når man er lærling på en plass hvor det er trykkeri, så lærer man veldig mye om andre ting enn bare grafisk design, men mer om prosessen og det å trykke, og papirformater og forskjellige papir. Hva som passer til forskjellige ting. Det er veldig greit å kan. Jeg valgte å bli mediegrafiker fordi jeg liker å holde på med bilder, og jeg liker å lage nye ting. Jeg er kreativ, og jeg synes det er artig å se nye ting, lage nye ting og møte nye folk, møte kunder for eksempel. En mediegrafiker, det er en person som designer ting. Designer alt mulig rart egentlig, alt fra bøker til t-skjorter, til tegninger, til plakater og menyer, alt mulig rart du kan egentlig tenke deg. Du vet aldri hva du får. Det er et veldig spennende yrke da, når du får en helt ny dag hver dag. En mediegrafiker skal jo kun ganske mye. Du må ha en del personlige egenskaper som struktur, det å kunne lytte til andre og forstå hva kunden faktisk har behov for. Når vi får avklart alt det, så klarer vi å levere noe som kunden blir fornøyd med, og så kommer den tilbake, og så får vi jobbe med enda mer spennende oppdrag, som innbefatter enda mer det å lage de gode ideene og komme noe helt nytt, så kunden blir sånn, jøss, her var bra, her har jeg ikke tenkt på selv. Det er det som er absolutt det artigste. Og når jeg kan jobbe med noe jeg ikke hadde tenkt på selv, da føler jeg at jeg har gjort en veldig god jobb da. Det krever ganske mye innsats, og du må være fokusert hele veien og tørre å kommunisere med kollegaene dine. Tørre å gå litt utenfor dine egne grenser. Finn steder som gir deg inspirasjon. Lese bøker er kjempesmart. Gå på nettet, søk litt utenfor. Skaff deg nok bakgrunn til å få løst oppgavene. Samtidig er det veldig artig å lage logoer, lage design. Gjerne for masse små bedrifter som har sine ønsker om å liksom bli større og være synlig. Derfor er det veldig viktig for oss at vi er forskjellige typer av folk da, som jobber her. Da. Sånn at vi til sammen så blir vi et veldig godt lag. Og så lærer hverandre. Det er faktisk en gave.